Egypts mest berømte ansatte I barnevernet. Snart reiser han til Baku I Aserbajdsjan for å forsvare Norges ære I Eurovision. For I vinter så tok han oss med storm I den norske finalen I Melodi Grand Prix. Se på deg. Dette Tucci! Hei, Tucci, hyggelig å ha deg. Chilleren I sofaen, ja. Deilig. Chilleren I sofaen. Når du ser de bildene vi viser deg, hva tenker du da? Det var jo helt surrealistisk og... Persiske moren min som bare ikke ville slippe å kjenne mamma ikke en her dag. Ja, det var veldig, veldig kult. Det var surrealistisk. Det var det. Men du, når du nå skal til den internasjonale finalen, så det jo, du vet jo det på forhånd, at det kommer til å være 120 millioner mennesker som sitter og ser på deg. Den lille hjernen min forstår ikke det, skjønner du. Så jeg, jeg har mer angst av å fremføre foran få folk enn det jeg har for store mengder. Ja. For da blir det bare abstrakt, så det forholder jeg meg ikke til, liksom. Du skal spille for oss litt siden. Du har laget en egen spesial akustisk versjon. Altså det, bare for dere. Ja, det vi gleder oss veldig til. Men du jo saksbehandler I barnevernet. Jep. Og mange som hadde fått suksess som artist, ville du kanskje slutte I den gamle jobben, men det har ikke du gjort. Nei, jeg tenker jo at jeg tok jo ikke den kompetansen min bare for å ha noe til å falle tilbake på. Jeg ville jobbe med det jeg brenner for. Og jeg vet ikke, når jeg føler at jeg hjelper noen, eller at jeg gjør noe, så øker både selvtilliten min og selvfølelsen min. Så det på en måte, jeg trenger det da. Og barnevernet sprekker også den boblen som man fort kan bli litt fanget I. Fordi når man jobber med, eller driver med type artistbransjen, og man går I den boblen, så tror man at det alt. Men det det ikke. Verden så utrolig mye mer. Og da må man ha noe som sprekker det. Så det barnevern liksom mitt anker, da. Holder deg på jorda. Holder meg på jorda. Ja, det jorda til det viktig. Det veldig viktig. Har du merket noen forskjell? Det litt mer sånn trøkk? Får du litt mer saker å jobbe med? Kommer det litt mer klienter som har lyst til å si hei? Tingen som da, at de klientene som vanligvis aldri møter opp, nei. Plutselig så står eller sitter de I resepsjonen fullt sminka og liksom veldig klare, da. Ja. Så jeg merket at jeg må på en måte... slå litt ned og etablere rollen min som saksbehandler litt mer kraftig. Liksom. Nå jeg ikke artist, nå jeg saksbehandler. Men skriver du autograf på jobb? Faktisk, nå har vi fått sånn tid sånn, mellom to og tre, at de kan komme og få autografer til kids og sånt. Da. Ellers så blir det litt mye, for når jeg på jobb, så har jeg lyst til å være på jobb. Ja. Og det deilig å bare være på jobb. Liksom. Ja. Men det noen måneder siden, siden du vant den norske finalen. Men hva vil du si den største forskjellen på livet ditt før og nå? Jeg vet ikke hva den største forskjellen her. Hva kan man si? Ting rundt deg og alle rundt deg kanskje forandrer seg ganske mye. Men jeg vet ikke, jeg får ganske mye kjærlighet. Jeg går ut på gata, folk kommer og... Ja, får du mye oppmerksomhet? Ja, ja, dødsgøy! Og det sånn, jeg klager ikke. Jeg vet jo hva jeg har gått inn for, så jeg skal ikke si at gjerne ikke være privat og sånn. Nei, jeg synes det kjempekoselig. Folk kommer og sier lykke til og gir meg klem og sånt, og det setter jeg skikkelig pris på. Så du trives I rampelyset, Tucci? Jeg trives I rampelyset, og ja. Deilig at du ærlig på det. Ja, ja. Hvorfor skal jeg ikke være? Ja, men det noen som blir sånn, å, det så slitsomt for jeg kjenner det, yes. Nettopp. Og det blir litt dumt, synes jeg, da. Mm. Men hva synes familien din om suksessen, da? Mamma jo kjempeglad, og brødrene mine. Se og Hør jo liksom på hælene etter familien min hele tiden. Så de prøver liksom å komme seg litt unna, men mens mamma jo stolt og glad, og... ja, synes jeg som en fol som flyr over hos en fjell. Ja. Mamma. Men hun veldig opptatt av at du skal følge drømmene dine. Hva hun sier til deg? Nei, hun sier jo nettopp til... Turaj, hun sier ikke Turaj, hun sier Turaj. Du har som vilje av stål,
som en fugl som flyr med ingen hinder. Så, hun er veldig poetisk av seg, og hun er veldig lidenskapelig om for det hun... Altså, på måten hun snakker på, det er jo litt sånn persisk her også. Så hun er veldig støttende, og en av mine største støttespillere, egentlig. Skal moren din være med til Baku, eller? Hun blir med til Baku. Det som er så sykt, og egentlig noe jeg hadde gledet meg til, og det her visste jeg kunne kanskje muligens skje hvis jeg vant Grand Prix, da. Mm. Det er at moren min har jo, etter at hun skrev den boken sin i 2004, som var en selvbiografi, så har hun ikke noen mulighet til å reise til Iran igjen, fordi hun kritiserte regimet. Mm. Og hun har én gjenværende søster der. Alle de andre brødrene som har dødd av, altså ja, har gått bort da. Så de har ikke sett hverandre på 13 år, og nå får vi liksom flytte inn søstra hennes, eller tanten min da, til Baku, så de får sett hverandre etter 13 år. 13 år siden sist da? Ja, så kanskje ja, veldig, veldig... Det blir bra. Det er liksom my life mission, og det er liksom, jeg er veldig glad for det. Eurovision har jo som kjent mange homofile fans. Mm. Og i Aserbajdsjan er det ganske farlig å være åpent homofil. Hva tenker du om det? Jeg synes det er så lættis, liksom. Altså, at de inviterer på en måte Eurovision til å komme til dem. Det er jo liksom sånn mini-gay pride, liksom. Ja. og så er de på en måte så konservative, både når det kommer til menneskerettigheter og kvinnerettigheter og homofil og alt mulig sånt. Men samtidig så skal de på en måte være så utrolig europeisk og liksom ha Eurovision. Så jeg synes det blir veldig motstridende og egentlig idiotisk. Du er ganske frittalende fyr. Jeg kommer ikke greit til å holde kjeft her, liksom. Nei, for man må være litt forsiktig hva man sier, man må ikke. Ja, jeg har hørt at vi har blitt veldig advart at man skal være veldig forsiktig med hva man sier og hva man skal uttale seg om. Men you know me, liksom. Jeg, meg og min store kjeft, liksom. Men nå så skal vi få høre senkveld-versjonen av Stay, akustisk. Med gitar. Bare med deg og en kassegitar og en gitarrist, da. Walk down the street, start moving to the rhythm, heart is pumping the beat. I hear the people shout out, turn up the music louder. Better start running if you can't stand the heat. What you doing to me? I feel you setting me free. It's like I'm losing all control. You know it's making me high, and baby I don't stop. Like a fire in my soul. And I don't know what I'm doing tonight, but this rush it is making me stronger. I don't know if it's wrong or it's right, but I know I want you to stay. My heart beats faster as I'm scanning the crowd. My meters are peaking, I can tell you around. It's like I'm on a high now, nothing can pull me down now. Sirens are calling and I can't kill the sound. What you doing to me? I feel you setting me free. It's like I'm losing all control. You know it's making me high, and baby I don't stop. Like a fire in my soul. Oh, I don't know what I'm doing tonight, but this rush it is making me stronger. I don't know if it's wrong or it's right, but I know I want you to stay. Fantastisk!